Det første vi skal begynne å gjøre i denne videoen her, det er å bli kjent med menyen. Og for å gå til menyen så klikker jeg på Lightroom-ikonet oppe til venstre, og da får jeg den fram. Og da skal jeg gå gjennom de forskjellige tingene som står her i menyen. I toppen har du Sync Only over Wi-Fi. Hvis den er skrudd på, sånn som den er nå, da vil Lightroom kun synkronisere bildene dine hvis du er koblet til Wi-Fi. Men hvis du har lyst til å synkronisere uansett om du er koblet til Wi-Fi eller det mobile nettet, så skrur du den av. Men personlig så foretrekker jeg å ha den skrudd på sånn at jeg ikke bruker unødvendig data på å synkronisere bilder via mobilnettet. Under så har du Show Touches, og den er på for øyeblikket, og da kan du se hvor jeg klikker, men jeg kan skru den av, og da vil du ikke se hvor jeg klikker. I dette kapitlet her så skal jeg ha denne skrudd på, fordi da er det litt lettere for deg å se hvor jeg klikker. Men når jeg bruker denne appen her normalt sett, så har jeg den skrudd av. Under så har du noe som heter Collect Usage Data, og hvis den er skrudd av, så har Adobe ikke muligheten til å hente inn informasjon om hvordan du bruker appen. Men hvis den er skrudd på, da vil Adobe ha muligheten til å se hvordan du bruker denne appen. Så hvis du foretrekker å ha den skrudd av, så bare klikker du her. Under så har du About Lightroom Mobile, det er litt informasjon om appen. Deretter så har du Gesture Shortcuts, en liste over forskjellige, på en måte tastatursnarveier, du kan jo nesten kalle det for det, som du kan bruke når du bruker denne appen. Og jeg kommer til å dekke alle disse her i løpet av kurset. Under der igjen så har du Share Metadata. Klikker du på den så får du muligheten til å velge om du har lyst til å dele metadatainformasjon til bildene. Og hvis du har lyst til å gjøre det, så klikker du på ja. Og personlig så foretrekker jeg å dele den, men jeg har skrudd av caption, skrudd på camera og camera raw info, og skrudd av location info. Det vil si, disse bildene her ligger på internett, og hvis noen høyreklikker på bildene, så kan de få opp da informasjon om hvilket kamera som er blitt brukt, hvilket objektiv, og så videre. Men hvis du foretrekker den skrudd av, så klikker du på no. Og helt i bunnen her så har du da Sign Out, hvis du har lyst til å logge ut av din Lightroom. Og helt i bunnen, her nede, så har du da Disk Usage. Så du ser på min iPad så har jeg brukt 8 GB av totalt 12 GB. Så jeg har litt mer plass på iPaden før den blir helt full. Så det var en liten forklaring av hva du finner i menyen. Og det er slutten på denne videoen her. Da kan vi fortsette i neste video. Da skal vi gjøre noe litt annet. Vi ses der.